Her er vi i Drammen, og det er utstilling langs Elvebredden. Her er malerier. Jeg er og har hjulpet med venninne Monica Halvorsen, som har litt forskjellige malerier. Og litt forskjellig. Vi har hatt litt regn i dag, men nå er det blitt mye bedre vær. Og det er 14. august i dag. Og den utstillingen her, den er en årlig begivenhet her i Drammen. Ja, ja tusen takk. Helt kunstig selvlært. Vi gjør alt selv. Har ikke lært fra noen. Jeg kommer til å fortsette med det og bygge stil og gjøre min egen sak ut av det. Hva mener du om utstillingen i dag? Hva synes du? Jeg gikk en runde og det har egentlig vært veldig fint, men det har regnet i hele dag, så vi har vært litt uheldige med været. Men utover det så har det egentlig vært veldig alright. Vi er jo fattige kunstnere, så vi må jo trosse været når vi står her. Vi må jo bare gjøre det vi kan. Så vi bryr oss ikke om det regner eller lyner, vi skal stå her uansett. Ja. Det har vært fint. Ja, det var koselig da. Ja. Takk skal du ha. Nei! Nei! Hvis du går til der, er det noe? Ja, men han vil gå med mamma til deg. Ja, jeg heter Mari Rognerud. Ja. Nå er jeg for andre gang. Det er andre gangen jeg er på denne utstillingen. Og det er kjempemorsomt. Det er inspirasjon og glede på å si i Drammen. Og vi skal se på kunst, sa han, på 3 år. Så var det til barn på 3 år på å se kunst. Ja, koselig. Men det er flott tiltak, da. Det burde vært fint vær. Det er det eneste. Men det er morsomt allikevel. Ja, det er morsomt allikevel. I fjor var det helt, helt fullt. Rundt hele. Var du her da? Ja. Det var første gangen, kanskje.